Ta oss litt til jobben din i dag, da. Er det en fordel å på en måte ha en mangfoldig bakgrunn? For din jobb handler vel i stor grad om å vurdere selskaper på flere parametere, hvor kanskje mangfold også er en av de. Absolutt, det vil jeg si at du kommer med en annen, jeg kommer med en annen kontekst. Jeg kommer med å ha så forståelse for at ting, altså Norge er jo et veldig annerledes land på veldig mange måter. Og vi er jo ganske privilegierte som gjør at vi kanskje lever i en egen boble. Men det har jo ikke alltid overføringsverdi til veldig mange andre steder. For det første så har vi et veldig tillitsbasert samfunn. Og det er jo ikke tilfelle for veldig mange andre land, det er det ene. Og vi har veldig liksom tiltro til myndighetene. Det er altså noe som kan avvike sammenlignet med en del andre steder. Og pluss vi har jo det veldig bra, altså hvis du ser den jevne nordmannen i Norge. Vi har ikke store klasseforskjeller som det er veldig mange steder. Så jobben min innebærer jo at vi er, KLP har investert globalt i 7000 selskaper i over 50 land. Og vi som eiere skal stille forventninger til de selskapene vi har investert i. Men samtidig så innebærer det jo at vi må også ha forståelse for hvor selskapene står, hva er deres strategi, hva er deres utfordringer. Og da må du kunne liksom prøve å sette deg litt i deres situasjon og forstå hvordan er forholdene for eksempel på bakken i et land som Tyrkia, hva som skjer av reguleringer, hvordan er samspillet mellom selskapene og myndighetene. Så det er så mye som spiller inn. Den bakgrunnen jeg har fra Pakistan, eller det at jeg har reist en del eller jobbet for eksempel med rettshjelpsprosjekter i en del andre land, gjør jo til at jeg forstår at ting kan være annerledes. Det handler om å møte folk der de er, og ikke med den at du må dra din egen realitet over, si at det er den eneste fasiten. Og jobben min handler jo veldig mye om dilemmaer, det er veldig mange hensyn å ta, og da må du jo kunne forstå liksom deres situasjon og prøve å se den fra flere synsvinkler, og den tror jeg også kommer fra siden at jeg har bakgrunn som jurist da. Helt enig, for det var det jeg skulle spørre deg om, så det er jo en grunn til at du da ble jurist og ikke matematiker. Kanskje du er mer opptatt av å finne nyanser og substansen, for i matematikken så er det jo ofte et riktig svar som du kan sette to streker under. Ja, det er det, og det er en sånn, du har helt rett, det er ganske naturlig, men samtidig skrek på første året på videregående, og så var det noen som spurte meg, hun spurte meg hva jeg kunne tenke å bli når jeg skulle studere videre da, og jeg hadde egentlig ikke et helt klart svar, så husker jeg hun sa, ja, men kanskje jus kan være noe, og så tenkte jeg, og så sa jeg ganske uttrykkelig at nei, jus er det siste jeg skal velge, og det er noe med at jeg kanskje ikke kjente så mange jurister, og det, på en måte den oppfattningen jeg hadde av advokater eller sværten er at du må kanskje liksom lyve for å vinne din sak og tøye alle disse grensene da. Men så ble det jo jus, så hvis jeg skal se tilbake, så jeg ville absolutt ha valgt jus igjen. Og det er noe med, det er en rød tråd, fordi jeg er opptatt av samfunnet, jeg er opptatt av rettferdighetssans, så det er jo ting som går igjen gjennom det man lærer på jussen. Liksom den kritiske sansen er veldig viktig, som jeg ikke nødvendigvis føler at vi er så god på å dyrke i Norge, fordi vi er så naive og har den tilliten, men det må du være mye, du må ha mye mer et bevisst forhold til det når du for eksempel er i Asia eller i Afrika.